For noen år siden vant Cafeteria Aludare Ruta de la Tapa i Mérida. Og det gjorde de med en alldeles nydelig tapa, som jeg frem til nå har syntes at det har vært den beste tapaen jeg har smakt. Men nå har Paco toppet seg selv med denne tapa. Så hvis han deltar i noen konkurranse med denne, så er han jo bare nødt for å vinne. Kan bare anbefales, den er helt utrolig god. Ja, det er som sagt den beste tapaen jeg noensinne har smakt. Det er lurt å ha en tapa til forrett. Og så kan vi for eksempel ha Carradilla Iberica al Estilo de la Casa som hovedrett. Det er det kjøttet der er så mørt at det er helt ubeskrivelig. Jeg visste ikke at kjøtt kunne vært så mørt. Ja, de har jo mye på menyen. Og nå går vi ned til det blå området, altså til fisk. Og skal da smake på Bacalao Dorado enda en gang. Og det er bare nydelig. Bacalao Dorado er bare helt fantastisk. Og har du barn som ikke er så glad i fisk, så vil de faktisk ikke oppdage at det er fisk i denne retten. Nei, Aludare er bare helt nydelig. Herved anbefalt.